Vi skal nå se på hvordan vi legger inn et bilde i Memos. Det første vi må gjøre er å klikke på rediger, så vi får opp denne valgmenyen vår. Klikk og legg til ting, og velge bilde. Her ber meg om velg et nytt bilde, og da velger jeg et bilde fra harddisken min, altså ting som ligger på min maskin. Problemet mitt nå er at jeg har ikke bildet enda. Men jeg har funnet en nettside hos NRK med et gammelt tresnitt av Gerhard Munthe. Dette er et bilde som med rimelig sikkerhet kan gå ut fra at jeg kan benytte fritt. Jeg høyreklikker på det bildet og lagrer det på min egen maskin og kaller det Olav Hellige. Legger det på skrivebordet på min Mac, men her gjelder bare å holde orden på hvor man legger det hen. Arkiverer bildet. Da ligger det bildet på min maskin, og jeg kan gå tilbake i Memos og finne det bildet. Jeg har flere valg her. Jeg kan velge å legge det i et felles bildearkiv, som gjør at alle kan få tilgang til bildet. Eller jeg kan legge det til et arkiv for denne memosen. Andre brukere vil også kunne se det bildet når jeg har publisert det, og sånn sett også gjenbruke det. Så jeg legger det her for å ha muligheten til å holde litt orden på bildene mine. Her ligger det et bilde fra før, men jeg vil laste opp et nytt. Trykker her blad gjennom, og så må jeg finne tilbake til bildet, som jeg jo kalte for Olav Hellige. Det ligger der. Se at vi har det bildet. Trykker åpne. Og laste opp. Så lastes bildet opp til Memos. Jeg kan velge det på det viset her. Og si OK. Dette vil jeg bruke. Jeg har et valg her. Behold proporsjoner. Vi kan se på hva som skjer med bildet hvis jeg ikke velger den muligheten. Jeg bare lagrer, og så begynner jeg å skalere bildet. Og så ser vi at vi kan fordreie bildet akkurat som vi vil. Det kan bli omtrent tynn som en strek. Men det veldig ofte, noen ganger, så kan dette være noe vi ønsker å gjøre. Men vanligvis så vil vi beholde proporsjonene. Så jeg går inn igjen, redigerer, og så sier jeg behold proporsjoner. Jeg går også på valg her, og ettersom det er et bilde, så jeg vil ikke ha massevis av ting rundt omkring i memosen min som skal være kommenterbart. Jeg vil bare at de tekstene og de tingene som jeg på en måte har laget selv, skal være kommenterbart. Så jeg haker vekk tillatt kommentarer. Jeg kan også velge gjennomskinnelighet her, men akkurat det bildet her er vel sånn at jeg tror jeg velger å ikke ha det gjennomskinnelig. Klikker lagre, og så skalerer jeg det bildet til en størrelse som jeg er fornøyd med. Noe sånn. Og så skal jeg plassere det. Bare tar tak i denne hånda, og drar det ned sånn at jeg kan plassere det. Nå er ikke det bildet her fra kirkemøtet på Moster, men jeg legger det her allikevel faktisk. Jukser litt med historien. Ser vi her at nå kom det bildet, det øverste lag, det kom over det her. Jeg kan faktisk legge det her foran, hvis jeg ønsker det. Ser vi den er delvis gjennomskinnelig, så det kan bli en ganske elegant effekt. Kan jeg sånn sett også flytte, ikke sant? Jeg kan også legge det her bildet. Hvis jeg ønsker det, kunne jeg lagt det som en bakgrunn for teksten, ser vi. Men jeg ønsker egentlig at det bare skal ligge så vidt innunder her. Slik som det. Jeg er fornøyd med det der, og kan kontrollere det ved å gå opp i toppen igjen. Trykke på vis, sånn at jeg ser det sånn som en annen bruker vil gjøre. Ser vi at det blir liggende slik. Og vi ser det bildet her. Har ikke muligheter for å kommentere.
mens den teksten har mulighet for å kommentere, og vi kan lenke direkte til den. Men ok, verre er det ikke å legge inn et bilde.